Sure, Mr. Whalen. And hei! Ja, men er dere der ennå? Å, det er så hyggelig å se dere igjen. Og igjen, og igjen. Countrymusikk er vel aldri galt. Men jeg føler meg sånn. I dag er kona på jentefest, og jeg er hjemme, helt, helt alene. Sitter her og, ja, filosoferer litt. Det er jo ikke så gøy hjemme å lage maten selv. Men, på den andre siden, og det er så deilig ved kvalitetstid. Til og med sexen går fortere. Dessuten, synes jeg kler meg som jeg vil. Jeg løser ikke det, jeg laver det jeg vil. Når vi snakker om klær, ja, så har kona gjort sitt vanlige dugnad for de store kleskjedene i dag. Hun har vært på Sandvika Storsenter og luftet klær. Hun har vært på Kubus og Hennes & Mauritz, tatt ned klær fra stativene, luftet dem foran speilet, og hengt dem på plass igjen, ferdig luftet. Det er tydelig en jobb hun liker veldig godt, for hun er veldig ofte ute og lufter klær. Uansett hvor jeg ser henne, så er hun inne i butikk og lufter klær. Jeg ser på Meny har hun en delstilling som kleslufter. Jeg ser, hun går frem til hyllen for vaskesaker og tar ned grytekluter og oppvaskkluter og lufter. Min kone, hun har uendelig mange sko, og hun fornyes i skogarderoben nesten hver dag. Da jeg drister meg til å spørre hvorfor hun trenger så mange sko, så er svaret alltid: ja, de slites ut, jeg må ha nye. Og det er klart, så mange skobutikker som hun besøker for å kjøpe nye sko, ja, så slites jo de gamle ut på alt gåingen mellom alle butikkene for å kjøpe nye sko. Logikk, jeg vet. Men i dag, før hun skulle gå, stod hun lenge foran speilet, før hun plutselig utbryter, surt. Nå har jeg blitt gammel. Jeg ser ikke ut lenger. Svarte jeg. Du så ikke ut før heller. Men da jeg var ung, ugift, meget ung, hadde jeg lenge, lenge siden. Jeg var genert og full av komplekser. Jeg har det fortsatt litt av det samme. Men det her fantes faktisk en kvinne som sendte meg truser i posten hver eneste dag. Takk, mamma. Her om dagen så skulle jeg på kurs for å lære å styre min for tidlig sedutløsning. Men da jeg kom, det var ingen der. Jeg kom for tidlig. Det finnes knapt noen fordel med for tidlig sedelutløsning, men det finnes én når man ringer sextelefon. Ha en hyggelig lørdagskveld, kos dere, og ikke for mye alkohol, for det er vitenskapelig bevist at for mye alkohol halverer livet ditt. På den andre siden, så ser man jo dobbelt også da. God natt, så godt. Kos dere i kveld. Ha det.